Hei og velkommen til KTV-magasinet. Mitt navn Susanne Rismyr. Det mange mennesker med nedsatt funksjonsevne som ønsker seg ut i arbeidslivet, men for mange det fortsatt vanskelig. Funksjonshemmedes fellesorganisasjon, FFO, kjemper i dag en kamp for funksjonshemmedes rettigheter. Dette Katarina Wesenberg. Hun 22 år og har cerebral parese. Hun har liten funksjon i høyre arm og høyre ben, men har likevel lyst til ut i arbeid. Hun har forsøkt å søke jobb via NAV i ett år. Nå har jeg jo snart ventet et år, og vi har purret veldig masse, og det var en stund hvor søknadene gikk litt i stå, og det ene skyldte på den andre, og det var egentlig litt irriterende. Man mistet kanskje litt mot det. Jeg vet jeg har mange ressurser, og jeg vet jeg har veldig mye å komme med. Og det er synd at du på en måte ikke kan se hele mennesket meg da, bare den funksjonshemningen jeg da har. FFO blant den som jobber med funksjonshemmedes rettigheter til arbeid. De mener det mangel på kunnskap om funksjonshemmede og dårlig kontaktnett mellom NAV og arbeidsgiverne. Det trengs rett og slett en holdningsendring. Jeg tror at de med funksjonsnedsettelser skal tilby sommerjobb, så de får arbeidserfaring. Og så mener jeg at de må nedsette en gruppe på NAV som jobber mot ungdom med funksjonsnedsettelser for å hjelpe de ut i arbeidslivet. Og så må det følges opp underveis, sånn at de passer på at ting går. Charlotte Skarpaade og FFO har lagt opp en strategi som skal skape tettere og bedre samarbeid med NAV. Men NAV har gitt lite respons på dette samarbeidet. Sørnett har vært i kontakt med NAV og kan bekrefte dette. En som har fått seg jobb studenten Silje Rek Olsen. Hun har medfødt muskel- og leddsykdom. I dag jobber hun i billettluka i dyreparken ved siden av studiene. Men det var ikke bare enkelt for henne å få seg jobb. Så hvis jeg ikke nevnte at jeg har hatt en funksjonsnedsettelse, så har jeg fått raskere jobb enn hvis jeg har nevnt det. Hva tenker du om det da? Nei, jeg synes det er sykt at du må på en måte skjule at du har en hindring for at du skal få jobb, og at det finnes så mye fordommer og rare tanker om det. Det er jo de fleste er i full stand til å gjøre en like god jobb som alle andre. 8. mai for de fleste kjent som frigjøringsdagen, men fra 2011 har denne dagen også vært den nasjonale veterandagen. I forbindelse med veteranene ble veteranene i Kristiansand kommune invitert til en markering på rådhuset. Varaordfører Jørgen Kristiansen ønsker velkommen til de nesten 50 oppmøte. Veteranene som til stede har tjenestegjort i ulike kriger og internasjonale operasjoner, og eldste mann på 93 år gjorde en stor innsats under 2. verdenskrig. Og flere av de som jeg var sammen med under flukten, de ble tatt og skutt. Så det er altså, vel, en bare tenker på det. Og så tenker en i første rekke, det var jo et under en slapp ut selv. Ja, det var virkelig et under. En markering som dette gir veteranen en anerkjennelse av innsatsen de har gjort, samtidig som det gir en god mulighet for å møte andre som opplevde noe av det samme under tjeneste. De fleste som har hatt opplevelser som de ikke kan snakke med noen hjemme om, det er helt umulig. Det er som å snakke med noen og noen som har sett på en annen planet. Så finner de en felles plattform her, og det gjelder enten å ha tjeneste gjort for 10 år siden eller for 30 år siden. Hva som de får jeg fått snakke med nå virker som dette blir satt pris på, og det er klart at mange av disse, han ene som står bak meg her er 93 år over meg i invasjonen i Normandie. Det er klart at vi kan ikke få takket de nok for den friheten som Europa har i dag. Alle veteranene har gjort en innsats for fred og har med seg sine unike opplevelser og erfaringer. Heistein deler historien om hvordan han flykter fra Norge over til Sverige og så videre til England. Var det jo inne i flyvåpen, og så var det jo i land i Normandie, og så var det på han igjen opp igjennom. Men den verste tiden, det var jo i Kristiansand, hvor de begynte å plukke opp mine kamerater. Men det har vært en uhyre opplevelse, og det har forlenget mitt liv. Thank you.
uker siden kom nyheten om at frivillighetens hus ikke lenger har penger nok til å driftes. Men hva kommer til å skje med organisasjonene og brukerne på huset hvis investorene ikke finner en løsning? Vi har møtt tidligere rusmisbruker og bruker av frivillighetens hus, Olav Hjertvigsten. Den er 5 kroner. 5 kroner? Ja. Ja. I dag hjelper Olav Hjertvigsten frivillig til på loppemarked. Men for bare 3 korte år siden så levde ikke Olav et sunt liv. Han så heller ikke særlig positivt på sin hverdag. Min historie det er at jeg har 25-30 år som rusmisbruker. Vil du si det var frivillighetens hus som hjalp deg med å komme deg på beina igjen? Ja, det vil jeg si. Menneskene på frivillighetens hus. Mm. Det var det. Det å få lov til å ha en plass der jeg kunne være meg selv, få noe å gjøre. Og jeg etter hvert traff masse hyggelige mennesker som gjorde at det ble spennende å leve og kunne stå opp og smile hver dag. Hadde faktisk en jobb å gå til. Selv om det var bare å vaske og skifte lyspærer og sånt som det var i begynnelsen, så følte jeg det var kjempeflott. Men det var særlig menneskene her på huset, det flotte miljøet. Og da fikk jeg et godt kontaktnett, og da var det masse folk som så Olav i stedet for å se en rusutrygg, og de så det en person med ressurser. Og det synes jeg etter hvert at dette begynte å bli gøy, så da begynte jeg faktisk å få interesse for å bli rusfri. Frivillighetens hus rommer i overkant av 20 frivillige organisasjoner som sammen bygger et møtested med trygge rammer der brukere som Olav sakte men sikkert kan komme tilbake til hverdagen. Hvis huset blir slått konkurs og ingen hjelper til med mer pengestøtte, vil dette få store konsekvenser. Da raser jo det liksom hele det konseptet som frivillighetens hus er. Det at vi samler og lokaliserer oss under et fellestrag. Da må vi tilbake igjen til det opplegget at vi sitter på hver vår tue spredt rundt i byen og mister veldig mye av den samhandlingen som vi nå har begynt å få til. Så nå driver vi jo samhandling på tvers av organisasjonene, noe som vi aldri fikk til tidligere, og som er liksom hele poenget med å være her. For at frivillighetens hus fortsatt skal bestå, må noen snart trå til. Nei, jeg håper at det kommer en løsning. Jeg hadde jo kanskje savnet at det kom noen offentlige instanser som følte opp alle de fine ordene om frivillighet med noen penger, og ikke bare tomme ord. For da er vi jo til og med et eget punkt i frivillighetsmeldingen, ikke noe sånt, men det er bare fine ord. Det er liksom ikke noe, ingen penger. Varaordfører Jørgen Kristiansen forteller at han er svært positiv til stiftelsen Frivillighetens hus, men at kommunen ikke har fått noen henvendelse om pengestøtte. Men hvis en sånn henvendelse kommer, så tror jeg ikke det er kommunal oppgave å også på en måte gå inn og redde dette sånn som det ligger nå, for det har vært et forsøk på å få det til, og det, noe vi hilste veldig velkommen. Jeg har vært der oppe flere ganger, men hvis ikke det er mulig å drifte det, så er det kanskje ikke økonomi nok til det. Jeg mener byen mister noe veldig viktig. Vi har andre plasser, som energiverk og andre plasser her i byen, men vi trenger mangfold. Det mener jeg. Og da mener jeg dette huset kan være en vanvittig god plass, og har vært en god plass, og er en god plass for veldig mange. Komiker Tommy Steine skal i 3 måneder reise på kryss og tvers av Norge i en bobil med en klar agenda. Kartlegge hvor i Norge man er reddest, hva man er reddest for, og ufarliggjøre fobier og redsel. På onsdag gikk turen innom Kristiansand. Tommy Steine lister opp de vanligste fobiene vi har i Norge. Han ønsker å sette frykten i perspektiv med stand-up som formidlingsmetode. Vi burde ha elgskrekk, det er det vi burde ha, ikke sant? Beverangst eller oterofobi, da hadde vi liksom skjønt det greia. Hele ideen til selve ideen om å skrive show om det å være redd, og det å være bekymret, frykt, angst, fobier og sånt noe, det er dessverre litt for mye selvopplevde redsler. Og bekymringer og frykt. Jeg er egentlig lei av å gå rundt og være redd. Så jeg hadde lyst til å prøve å finne ut hvordan jeg kan bli litt mindre redd.
Og da har jeg opplevd så mye rart på veien at jeg tenkte, her må jeg jo skrive om. Jeg har ikke lyst til å henge opp i en fjellvegg og så være livredd for å dø og miste alt som heter selvtillit og selvbildet. Jeg kan tenke deg når du henger i veggen der sånn og sipper som en liten drittunge. Du får jo ikke selvtillit av det. Og det hjelper ikke at Kato Sal kommer klatrende forbi med tennene, liksom. Ikke sant? Ifølge psykolog Oskar Blakstad har alle fobier og frykt, selv om man ikke er helt bevisst på dette. Men hvorfor blir man redde? Hjernen er programmert på forhånd å være redd for det som dine forfedre var redd for. Ikke sant? Så det er jo en grunn til at mennesker har for eksempel fobi for edderkopper, eller slanger, eller haier er vi veldig redde for, som dreper veldig få, mens vi er veldig lite redde for kjøkken, hus, kokosnøtter eller pistoler er veldig vanskelig å få forbi for, som dreper mange flere. Og det er fordi at hjernen henger igjen i oldtiden. Både som biologisk så er noen mennesker mer sensitive for ulike fobier, og så lærer vi av våre foreldre eller venner. Så hvis din mor er veldig redd for edderkopper, så lærer barnet veldig fort. Eller så er det jo også noe med situasjoner. Så hva er de unges fobier? Jeg har en stor skrekk, og det er litt å bli innestengt i små rom, som heiser og små toaletter og sånn. Jeg har akkurat tatt eksamen, så jeg har fobi mot eksamen. Det ligger ikke godt å være i store folkemengder alene, med nye folk. Jeg har jo alltid hatt litt sånn fobi mot jenter, egentlig. Det er zombiefobi og andrakfobi. Hvis det er noe som heter det. Jeg er ikke glad i edderkopper, og heller ikke så veldig glad i zombier. En ting dere sørlender ikke er redde for, og det er at tiden ikke skal strekke til, for dere har så god tid. Dere har så sinnssykt god tid her nede. Det er en litt annen puls her nede enn det der hjemme hos oss i Oslo. Det er sånn, ja, nei da, så ja vel, ja. Det kommer nok. Det er veldig sånn nettopp. Så jeg tror kanskje her nede så er det enda større redsel for å stikke seg ut. Hirser, bønner og linser, ikke akkurat ingrediensene man forbinder med brøddeig. Nå skal du møte bakeren som har tatt i bruk en 2600 år gammel oppskrift. Men vil noen kjøpe et brød til 70 kroner? Jeg lurer på om han sekker stor i år og sånn. Jeg skjønner hvorfor han fikk plass til alle tingene sine oppe i sekken sin. Esekielbrød har kommet til drømmeplassen. Et brød med historie og en noe lengre produksjonstid. Det tar 5 dager. Grunnen til at jeg valgte sekel, det er fordi at hele prosessen synes jeg virker litt spennende. Som sagt, første gang jeg så oppskriften, det var hjelpes meg, nei takk. Men så måtte jeg lese den et par ganger, og det er kjempegøy, for folk kommer og de spør, liksom. De er innom på ti og sånn, og ti kommer en sekelbrød, og jeg blir bare, jeg blir så glad i hjertet mitt. Oppskriften skal stamme fra hele 600 år før Kristus. Det sies at den kommer fra Gud, og ble gitt til profeten Esekiel da han levde i ørkenen. Jeg visste ikke om den historien før, liksom, før jeg så på oppskriften og det. Men så var det så spennende, så sto det jo liksom, den bibelske brød, og så når jeg la det på Facebook, så begynte folk å kommentere. Liksom. Brødet koster hele 69 kroner. Så hva er det som gjør at vi mennesker tar oss råd til slike produkter? Altså det er jo veldig mye snakk om helse. Altså overskrifter i avisen, ikke sant? Det er jo stadig vekk sånn, hva skal du spise nå? Det er nye trender på det. Så det er litt sånn høystatusfenomen da, kanskje å være opptatt av spesielle produkter. Kan være. Kunden Helene Solli forteller hvorfor hun kjøper det. Sånn som jeg er opptatt av hva jeg putter i kroppen, så er jo det oppskriften da, på den mest perfekte næringskombinasjonen den kan få i seg. Da. Og i bunn og grunn er det jo noe jeg har vokst opp med, noe jeg har spist helt siden jeg var liten. Det er jo kjempefascinerende å se hvor godt bakeren her på Rønta som går inn i jobben sin og er dedikert til det de gjør. Og det er noe sjarmerende med det også. Jeg synes det var veldig gøy faktisk, for nå har de jo spiret ekstremt mye. Her ser jo, slik ser jo deien ut. Og etter 5 dagers jobbing
blir brødet endelig klart. Dette var alt vi hadde for i dag. Mitt navn er Susanne Rismyr, og jeg ønsker deg en riktig god helg.